Jeg heter Viktor Hovland og spiller for Mikkelagar. Var liksom da jeg var 12 år, da spurte jeg pappa om vi kunne trene om vinteren også. Da tok jeg liksom, ja, neste steget. Du kjeder deg aldri. Du kan alltid gjøre noe i golf. Hvis du ikke har lyst til å slå ballet, så kan du putte det. Du har liksom alltid noe å gjøre da. Jeg føler liksom treningstips og sånt, det veldig individuelt da. Men som for min del så liker jeg alltid å ha et mål for det jeg trener på da. Hvis jeg går og putter, så skal jeg liksom, ok, hva det som trenger å bli bedre? Ok, da må jeg, hvis jeg finner ut av det, så gjør jeg akkurat det. Min styrke er at mine dårlige slag er ganske greie da. De får meg ikke i for stor trøbbel. Så da kan man jo alltid spille derifra. Jeg har jo lyst til å leve av golf da. Helst å spille på PGA-turen. Så ja, det er liksom bare å bli så god som mulig da, og så se hvor langt det rekker. Men jeg har jo lyst til å leve av det.